Ingrid Berntsen heter jeg, og jeg gleder meg masse til å komme og holde foredrag om netthandel I fokus på Skarnes på selveste Valentine's Day. Jeg kommer til å dele mye erfaringer I forhold til når jeg selv drev med netthandel, og ikke minst hva jeg kan om markedsføring for å få den nettbutikken synlig, at folk faktisk kjøper. Ha en super dag! Nå skal jeg ut og nyte sola! Solstrålene de strømmer inn I bilen her, så perfekt! Vi snakkes I morgen! Ha det!